Nei, vi har ikke fått tatt den turen enda. Vi har gått vært oppe på toppen. Den toppen der oppe, den var fett. Det var en virkelig stigning. Den stikker rett oppe. No, ahí que la hemos luego todo, ¿no? Voy a ver. Thank you.
katedralen om kloster, og det er en omgjørsbar bekanter. Det er ikke lett å få bilder av det mer.
nøye her oppe.